Formen ganske bra, sa kong Harald da han kom til julegudstjeneste i Holmenkollen kapell i dag, sammen med familien. Kongen feirer jul etter et hektisk arbeidsår med flere enn 450 oppdrag for monarkiet. Når han møter oss i NRK... 450 oppdrag for monarkiet. Det store høydepunktet var myndighetsdagen til prinsesse Ingrid Alexandra. Det var ingen overraskelse for meg, for å si det sånn, at den klarte seg på den måten. Absurd egentlig at vi har en krig i Europa i 2022. Så det er det siste jeg tenkte på faktisk kunne skje. Jeg trodde vi hadde lært, men det har vi da tydeligvis ikke. Når det gjør livet hardt for mange nå, uroer kongen. Så det må vi jo tenke på, særlig i julen, da, at det er folk som har det veldig vanskelig og som må velge mellom å betale strømregningen eller betale for maten sin. Og det er jo en forferdelig situasjon å være i.